Hei, jeg heter Åsen Malskre, og er forfatter av denne boka. Bare hopp handler om Ingeborg, som føler seg annerledes utenfor etter å ha blitt uvennet med bestevenninna Pernilla. Storbror Emil sier at Ingeborg har det vanskelig og kjipt, og foreslår at hun skal prøve å trene seg tøffere. Ideen bak tøffhetstreninga, det er at Ingeborg skal bli så tøff at hun tåler all mulig drit, slik som broren sier. For å bli så tøff skal hun finne fire ting som er så skumle at hun nesten ikke tør å gjøre dem, slik som å droppe i den høye rampen på skolen. En av ideene mine bak boka, det var å få fram hvordan det å ha høyreapparat kan påvirke hverdagen til noen, slik som jeg selv også bruker. Og også hvordan det å ha en funksjonsnedsetting kan gjøre at man ikke føler at man virker sånn som man burde gjøre. Men hovedtemaet i boka, det er selvtillit, og hvorfor det skal være så fryktelig vanskelig å like seg selv. For de fleste av oss går rundt og føler på at det er en eller flere ting vi gjerne skulle forandre på. Og hvordan kan vi da trene oss tøffere? Eller går det an å trene seg tøffere? Og hvordan kan vi egentlig vite om vi har blitt et tøffere menneske etterpå? Om Ingeborg får svar på disse spørsmålene, kan dere lese om i boka. Jeg håper dere vil like den.